Velkommen til episode 6 av verdens... Nå blir det i hvert fall verdens mest insane fete mekkeverste for ungdom. På grunn av de to sjekkene dere ser på som vi har fått tidligere i kveld. På 500 og... Tilsammen 583.293. Si det en gang til. 583.293 blanke norske kroner. Hæ? Nei, kjøren har jo fortsatt. Gjensidigestiftelsen og... Lions Nord-Aula. Kan du si Gjensidigestiftelsen? Kan du det? Er du flau? Har du sett så mye penger før, Eva? Jeg vil ikke si det. Nei, men vil du bruke de pengene på noe kult, eller? Nei. Hva synes du vi skal kjøpe på det, da? Masse godteri! Da må vi nesten spørre Gjensidigestiftelsen om det, men jeg tror du skal få ett kinderegg, hvertfall. Ja, jeg er ikke den beste, men du er den beste til den maskinen der. Det første viktige er med en ren og fin... Får litt kaffe i ABC her. Yes! Ok! Ok! Ok, nå gjør vi! Da er den perfekt første ren. Ok, sett den ned en gang til. Og så kaffe. Også, mange synes det vil ha 7, kanskje 8. På full kanne? På full kanne, 7-8 seie. Her i gata. Sånn. Åpner litt sånn i siden, ja. Ja, ja, ja. Tar det på gefylen. Gefylen. Der, ja. Perfekt. Oi, oi, oi. Så, vann. Har vi ikke vann? Vi har ikke vann. Ja, men, to sekk. Som sagt, vann. Vann. Og så skal det oppi der, ja! Det er veldig viktig at vannet går oppi den beholderen. Så siste, superviktig triks da, som ikke alle tenker på, faktisk. Hold. Og vi koker kaffe. Hvorfor starter episode 6 med masse penger på konto og masse pizza her, Ole Christian? Har ingen sammenheng. Har du ikke? Nei. Har vi ikke besøk i dag? Har besøk. Det som skjer er at gutta på Valdres installasjon har rett og slett kommet på en lørdag på fri vilje. Tilbuds dugnadsarbeid. Og nå sitter de her. En god dugnadsånd. Hallo! Hei! Så nå er det 1, 2, 3, 4, 5 elektrikere som er faglært. Og så er det 3 andre idioter som er ufaglærte. Du har stillaskurs da, William. Det er ikke så nyttig i dag. Nei, jeg har fått liftkurs. Nei, det er helt supert at dere har lyst til å komme og legge masse strøm. Jeg ser i hvert fall oppå der så begynner det å se bra kommunalt ut. Sånn serververden. Nå blir det strøm i taket her, og underfordelingsskap oppå der. Vi lager 8 litt lengre lamper under her, så det forhåpentligvis er nok. Og så trefas og neid, altså. Det blir bra. Og han legger opp nytt lys, nytt kabelstrikk for nye lamper. Hallo! Han har liftkurs. Og så skal vi... klemme opp litt kabler og greier borte her. Så skal installasjonen også ta igjen hele sikringsskapet og gjøre om alt sammen inni der. Og det blir gøtt. Automatsikringer på alt. Nytt opplegg for leilighet da. Der inne er det full fart. Skal vi se? God dag! Hoi! Så du ikke at det kom en litt tynn øystersliring opp trappa? Det vil jeg ikke. Ta halv. Det var veldig cirka. Perfekt. Cirka er perfekt. Bra nok. Altså. Det er to karer her også, som legger spotter og strøm og
Blir det en trang den der, Ole Kristian? Ja, det er lite for Norge. Ja, faen. Hva er sjefen? Admin Dyr. Admin Dyr. Og William, må ikke filme seg på brødskjeven. Hva er det du driver med? Da blir André galt inn på meg. André, altså, han kommer til å sende avviksmelding på deg. Hei. Skal vi ta søppel? Nå har de litt bluge elektrikerne gått igjen. Nei, det er ikke så glad i å være på film bare. Så nå har vi fått strøm hele vegen bortover her. Og ikke minst et underfordelingsskap oppå hemsen. Som fôrer 216 amperer til anlegget vårt, som står der. Og ellers av verste delen her, så da blir det stikk på hver stolpe bortover. Så to trefaser og god stemning. Og så har de tilbytt seg. Nå har de vært her i dag på fri vilje. På en elektrikerdugnad. Og har tilbytt seg å komme en gang til. Og gjøre ferdig taktrekka. Vi har fått gjort ferdig en trekk til nye lys, så jeg står stikka klare. Og så skal vi gjøre ferdig det og det. Og hele veggen. Litt mer strøm borti der. Inne på rommet. Og koble opp trafoen til 400 volts-anlegget, varmeanlegget. Alt i alt, meget god dag. Og tusen takk til disse gutta som... faglærte gutta som gidder å jobbe på en lørdag for oss. Det sparer oss for så mye penger, og det er jo helt rått at de orker i det hele tatt etter en lang arbeidsveke. Så hei hvor det går! Strøm er snart check! Nå har det vært jul. Da må vi nesten i gang igjen. Fordi siden elektrikerne var her til nå, så er det noen dager. Men det er ikke mer enn vi kan leve med det. Det er rett og slett sånn at når jula kommer, så er det bare å henge i. Men vi har masse kult å vise dere nye greier. Og vi skal inn en liten gjeng nå. Vi får en ny innredning. Vi skal rydde litt. Se om vi får ferdig verste delen. Og ja, det er lenge siden jeg har vært her nå. Når jeg snakker om verste delen, så snakker jeg om den delen som er under hemsen her borte. For den delen er den desidert viktigste for å komme i gang her. Så det å få på plass det og strøm er sjukt viktig. Så er det den der søren. Den ovnen her er god, den. Men den går i misfire hele tiden. Så det er litt slitsomt, men sånn er det noen gang. Men det vi skal nå er å få på plass en innredning inn så vidt. Vi mangler jo fortsatt lys, ja. De er forventet levert nå, forhåpentligvis veldig snart. Så det blir gøy. Så blir det en runde til med elektriker her. Det vet jeg ikke om vi rekker å få med i denne episoden. Så da kan vi begynne her. Vi har kjøpt masse greier. Skal oppå her. Har ikke kjøpt noen verktøy enda da, så hvis det er en eller annen verktøyleverandør som har sinnssykt lyst til å fylle en tavle hos oss, så er det bare å skrive til oss. Vi er mottakelige for alt. Det er det ingen tvil om. Ikke er vi flaue for å si det heller. Så det er jo, sånn er det. Jeg har noen biltema på seg. Fulle med holdere, magnetgreier. Jeg pønte vel biltema for det de hadde. For de hadde jo selvfølgelig... det har gått ut av sortimentet, det greiene vi har brukt her. Som har funket egentlig veldig bra. Men nå kommer det en erstatter snart som visst nok skulle passe da. Så det gjenstår å se. Det er mye greier her nå. Ski og drit. Det er jo sånn pynt vi skal ha på ladan. Får legge det bort på der da. Det blir jo veldig fint da. Kanskje vi skal ha litt unboxing, for det er litt forskjellige greier vi har fått i det siste. Dette er jo i hvert fall verdens enkleste montering. Selv jeg får det til. Er dere klare? Ja, den der var jo så enkel å montere at det var nesten ikke gøy engang.
to choose rust off, brake clean, 5,56. Det er også en gave. Takk til CLC for den, altså. Det er bra greier. Bionet-saga, ja. Skal du unboxe? Vi har fått gaver. Ja. Vi har fått litt større verste nå, så vi har fått litt julegaver vi også. Fått julegaver fra sponsor. Fra Tove Tools. Ja. Skal vi åpne det da? Vi må jo vise hva vi har fått. Ja. Det er jo ikke så spennende. Vi har jo hatt det med oss lenge, men vi har bare fått mer. Ja, vi har fått mer. Og jeg finner heller ikke kniv, så da tar vi universalverktøy. Ja, bra. Vet du, Panasonic. Mer utstyr. Å, det er den nye serien nå. Den har sånn karbon, den andre. Og ladere. Ladere og to batterier. To batterier? Ja, så har du to batterier i neste kasse. Ja. Vinkelsliper. Så vinkelsliper, og så nå har vi fire av hver av driller og muttertrekkere. To lykter. To bluetooth-høytalere. Og ja, det du andre du sa. Det er bra greier å ha noen som bare kan levere det. Nå har vi brukt det et års tid, og det har ikke fått noen klager. Alle er fornøyde med det. Det har fungert smertefritt. Tough Tools i Norge. Kjøp derfra da. Jeg vet ikke om de selger direkte, når jeg tenker meg om. Ja, vi linker det her nede i hvert fall. Til hjemmesiden deres. Tusen takk for julegaver. Nei, jeg sa det akkurat til de som var og hentet denne innredningen her nå, Kim og William, at jeg har ryddet i noen timer mens jeg ventet på de. Og du ser det ikke engang! Vi har så mye greier! Det ser man med en gang! Store ting! Det er godt å flytte av skiftnøkler, så jeg har finnet. Jeg har finnet, dette er sånn der misk-skit. Bare masse små ting som jeg finner, en nøkkel fra en sted, en fra et annet. Sortere senere. Men det blir bra! Hva er det du skal ha nå da? Skulle fått livet seg kameraet var og satt. Nå har vi kjøpt lengre ledninger, for det var fordi du var med en kabel. Så nå har vi kjøpt to lange. Så bra! Men... Når det går opp? Når det går opp? Hadde jeg enda hatt noe kun burde til for lenge med. Du har en Kim. En Kim! Ah! Det er meg! Faen, hvor tjukt du har vært i jula da? Ja, jeg er til ribbe og kosa meg. Når du opp nå? Surkål. Han når faen nesten ikke opp. Hva? Hva, det går den riktige vei da. Sånn var en. Han står på T-en. Det var en. Jeg tror det var lettere gjort deg før jul. Ja. Da gjør du da! Ja, sorry. Så må vi ikke rette på denne kameraet der. Ja, det var sikkert. Perfekt! Der, ja! Der! Men, kjempebra. Kjempebra jobba. Vi har gjort noe i dag også. Ja. Altså, før dere kom så tok jeg en liten sånn monolog med meg selv borte her. Da tenkte jeg at jeg skulle liksom innrede den tavla der og sånn. Hva er det? 4 timer senere. Så... Har du kjøpt noen biler da? Hæ? Har du kjøpt noen flaskeholder til den biler? Ja, faktisk de 4. Og så, men det var jo ganske enkel montering. Det vil jeg jo påstå. Det er liksom... Sånn. Du har satt boksene oppi der også. Det har jeg gjort. Jeg har vært og hentet de der borte, og så har jeg satt de der. Jeg kommer til å ringe deg hver gang jeg går forbi her. Neida, den sitter som bare rakkeren. Bollen sin. Innredning er inne.
Vi har fått på plass noen tavler og greier bort på der. Kom litt lenger i dag, nå kan den kun gå fremover. Og så ringer vi brønnbåreren og rørleggeren og varmefolket. I morgo. I morgo, den dag. Fordi nå er det bare å dundre på, altså. Nå er det så kaldt her at det... Hjelp. Ja, det er våt på sokka jo. Sånn er det å gå med vernesko. Ja, jeg er ferdig så tett, du. Det er det beste paret jeg har.